va, Sergi? C'est bien la finale, hein? C'est sympa, ouais. Par les killers, on s'entend là. Sergi ou Yannick? Yannick! Yannick! Han ville ha en extra boll igjen, Yannick, så de også kan få være med og spille. Så går han ut, går han, vinner poenget. Uten at de to andre vet helt hvem som har tatt det. Det er slitsomt det poenget der. Vinicevic, han vil spille han. Da får han 3-0. Hjemmedommer også. Ivanisevic er ikke helt fornøyd med det. Får faktisk spillepoenget på nytt her. Hjemmedommer også.